Brøkregning, multiplikasjon og divisjon av brøkker. Om vi skal gange en brøk med et tall, så ser vi at da går tallet opp i telleren. Når vi ganger to brøkker, så ser vi at det blir A ganger C og B ganger D, altså det som er i toppen får bli i toppen, og det som er i kjelleren får bli i kjelleren. Når vi skal dele to brøkker, så er det samme som å snu denne, men det her er litt komplisert å huske på, så vi skal se et eksempel da vi forstår hvorfor det er sånn, da er den også lettere å huske. Men la oss starte med et par enkle eksempel. For eksempel 2 ganger x delt på 4. Da skal den her opp dit, så det blir 2 ganger x fjerdedel. Så kan vi faktorisere den, nemlig at det blir 2 ganger 2. Så går den mot den, og vi står igjen med x halve. Så har vi et annet eksempel. 2 delt på 3 ganger 5 delt på 7. Det er det samme som 2 ganger 5 delt på 3 ganger 7. Og det er det samme som 10 delt på 21. Og her stopper vi, for her er det ikke så, kan vi ikke forenkle eller forkorte ytterligere. Så tar vi et tredje eksempel. 1 femtedel delt på 4 femtendedel. Og det her, i hvert fall synes jeg, er enklere å skrive på denne formen, altså 1 femtedel delt på 4 femtendedel. Så disse to måtene å skrive en brøk på er helt likeverdig. Så det er bare et spørsmål om smak og behag. Det er akkurat samme tingen. Men jeg synes at den her er litt ryddigere. For nå ser jeg det at det jeg har lov til nå, det er å gange med samme tall opp og nede. Og vi vil snart se hvorfor det er lurt å gange med 15 der og 15 der. Fordi at da stryker vi den mot den, og brøken blir i hvert fall litt enklere. Og så bruker vi den regelen her, nemlig som sier da at 15-tallet skal opp dit, og da blir det hovedbrøkstreken om du vil. 15 femdeler delt på 4. Så gjør vi igjen en enkel faktorisering, nemlig 15, det er jo det samme som hovedbrøkstreken først, 3 ganger 5, delt på 5, og 4-en fortsatt. Da ser jeg at vi kan forkorte brøken, for da går den 5-en der mot den 5-en der, og vi står igjen med 3 fjerdedeler. Et lite eksempel til. For å illustrere en ting som er litt mer komplisert. X i andre pluss 8x pluss 15 delt på x i andre pluss 4x pluss 3. Dette kan vi vise at det kan faktoriseres på følgende måte, og det er x pluss 5. X pluss 3, og det her er samme som x pluss 3 gange x pluss 1. Hvorfor det blir akkurat sånn, der kan vi egentlig gå baklengs og gange den med den og så videre. Men det er ikke hovedpoenget i denne oppgaven, så her skal vi bare ta den faktoriseringen av to andregradsligninger som jeg her har gjort for et faktum. For her er et annet poeng jeg skal illustrere. Nemlig det faktum at siden vi har gange mellom disse leddene her, så kan dette leddet og dette leddet strykes mot hverandre, altså forkortes, kansellere om du vil, og vi står igjen med x pluss 5 delt på x pluss 1. Og så vil jeg vise noe som er galt, fordi at det er så mange som gjør feil, og det her er veldig galt, nemlig først bare skriver vi opp dette her, x i andre pluss 4x pluss 3, og der det er noe som sier at okay, da går den mot den, slik at vi får x i andre, delt på x i andre, den mot den, så da får vi 8x på 4x, 15 på 3,
Og det veldig galt, fordi at da blir det her 1 pluss 2 pluss 3, som lik 5. Og det kjempegalt. Og grunnen til det det at her har vi pluss mellom ledda. Og da har vi ikke lov å ta den med den og den med den. Men her derimot, her ser vi at det gange mellom ledd. Og alle ledd det gange mellom, altså multiplikasjon, dem kan vi stryke og forkorte og kansellere. Men ikke når det pluss mellom.